Ja, det er båtlivet, ja. Her har vi. Turlederen her nå til hallo. Dette. Hallo, ja. Hun sier hallo, ja. Du er fornøyd med å være på pinseturen? Ja. Kjempetur. Ja. Ja. Hvor mange båter er det nå, Storil? Har du ikke tellinga du, altså? Nei, jeg har ikke telt. Har du? 19. 19 båter, ja. Tora tellinga. 19 båter og en dunga med folk. Ja. Kjempeartig. Ha det bra, skål jo. Kjempe. Det er ikke bare låtmannsliv i seilforeningen. Er det gamle helst? Ja, det er bra. Vi er på toppen. Nå skinner sol, er høgste svea lio. Nå blir det vår, det kjenner jeg så vel. Det søng så tungt, kreng alle dala sio. Og syn og vind, han kjenner og gjør. Når sommeren kommer, da blir det fint med fjell. Da skal jeg bli og høre hvor bekymser. Og blir det på det brattest bergestell. Og vea gras og tort. Jeg kjenner lukt ta gras kring alle haugen. Og sola stig og bjøllen kling så flukt. Og kjøen innlegg så blank der i skal laua. Med berget kring. Han er på tre vasker her nå. Han må vente rast. Og du, for sånn å se det stunda. Når sola styrer. Ja, nå var det filmet. Vi kommer på YouTube. Ja. Da er vi klar. Velkommen til gars. Takk for det. Det skal bli en lettelse å ta av seg, Ariel. Ja. Det har forsterkninger borti her. Ikke forfriskninger, men forsterkninger. Og forsterkninger? Ja. Det er hot... Det er samme som sist, altså jegermeister. Ja, jeger og god kake. Ja. Kan du
sånn? Du er såpass gammel. Og så gjør du sånn. Nei, nei, så gjør jeg. Og så legger du bare fingrene inn. Yes! Her har vi havnet, ja. Og det er pins. Det var pinsetur, tydeligvis.